God morgen, eller god formiddag, som vanlig. Her er det... Nå er jeg hjemme på kontoret. Og jeg tenkte at... nå var det så grått og så tåkete hos oss, at nå hadde jeg ikke lyst til å være ute i noe, hverken hoppbakke eller noe annet sted. Så, som sagt, må prater som jeg pleier mens jeg venter på at du kommer på. Der kom det en tommel opp i hvert fall, og her er den ene etter den andre kommer tikkende på. Tenk at du følger meg selv om jeg ikke rakk å legge ut noe sånn der, jeg streamer på onsdag. Så koselig. Jeg rakk ikke fordi jeg kom nordfra i går, og vi har jo hatt noen utrolige dager der og nordfra. Og så når vi da landet, så var det direkte til storstua i Røyken. Og så hadde vi møtt der i går kveld, og da ble det litt sånn, nei, men hei, Anita, så koselig. Ja, koselig at du følger med. Jeg datt helt ut da jeg så navnet ditt. Jeg var sånn, oi, så koselig. Jeg har jo da vært på en ny rundreise. Jeg var bare hjemme cirka en ukes tid etter forrige runde, og så... og da holdt vi på med litt mye morsomt, og så har jeg nå da vært på Sortland, Vesterålen, og sammen med utrolig dyktige folk, som både tilreisende og de som også er lokalt. Og vi skulle jo egentlig ha besøk av en fra San Diego, men teknikken i dag er bare helt nydelig, hvordan man bare, hei Rebecca! Hvordan man kan faktisk få til ting. Så vi hadde møte torsdag, så var det jeg som prekte, og for deg som ikke har fått med deg disse tingene, så ligger de faktisk litt lengre ned på Facebook-siden min, så du kan se på det etterpå. Det er jo nærmer seg 1000 visninger på de fleste av disse her vi har lagt ut i det siste. Så jeg prekte på torsdag, og det ble jo da streamet, og så hadde vi da rett og slett altså livesending, mer eller mindre via Zoom fra San Diego, uten tidsforsinkelser og alt mulig her, hvor vi hadde da Rob Stark på storskjerm. Og ikke bare på storskjerm at han pratet til oss, men han pratet med oss, for kamerasystemet gjorde jo at disse som er så dyktige tekniske da, de fikk det også til at det var sånn at han faktisk kunne se folka i salen. Så han kunne snakke til og betjene, så det var et kamera på folk i salen også. Det var skikkelig stilig. Du som fulgte Facebook-sendingen, du så jo selvfølgelig ikke folk i salen. Men det er artig å se hvordan Gud gjør mennesker kreative i denne tiden her. Virkelig. Så det har vært røft. Det har vært litt sånn artig vær. Det er mye vær både her og der, og nord er ikke noe unntak. Så vi har... vært ute i både vind og slaps og slusk og alt mulig rart. Men bare hatt noen utrolige møter. Vi annonserte ikke møtene på dagtid. Men på dagtid så var vi samlet mellom 12 og 3 og bare hadde bønn og lovsang. Og det var for landet vårt og alt. Og det var... Nei, det har vært en utrolig, utrolig... Så kanskje er du i nærheten av Vesterålen på noen tidspunkt, så stikk innom Salem Sortland hvis det er åpent eller noe sånt. Og bare... møte de folka der. Det er helt enorme med folk. Ja, det var den biten. Så, som sagt, vi landet på Storstua. Hadde møte i går, og da ble det passe sent. Når jeg kom hjem, så var det sånn der, nei, nå orker jeg ikke ut i bussen. Og nå er det sånn, litt sånn morgentrøtt. Veldig glad og fornøyd. Veldig takknemlig for alt man får se av ting som skjer. Folk som får forvandlet liv, blir helt brede og alt sånt nå. Og men nå er vi her, og som du da sikkert skjønner, så er jo det at i og med at jeg har vært sånn på raid og reise, så har ikke jeg hatt tid til å sitte og grave i bøker. God morgen, Id. Sånn at jeg har liksom, så tenkte jeg, ok, hva skal jeg dele nå da? Jeg skal jo liksom på en måte prøve å dele litt, og så slår jeg opp i Bibelen, og så lander jeg liksom på Daniel. Og Daniel, altså for deg som på en måte ikke er så veldig bevandret i Bibelen, så er det jo liksom, det er han som var i løvehulen og litt sånn forskjellige ting og ting. Og Daniels bok, den er, kan du si, den inneholder veldig mye profetisk, veldig mye som kanskje vi ikke forstår helt, som vi har forsøkt å tolke og alt mulig rart. Men hvis vi ser på en måte, hvordan startet ting med Daniel, og hvordan på en måte...
Hvordan ble det til at han ble en sånn person som hadde så stor innvirkning da, helt fram til i dag, og som har på en måte, han har fått en egen bok. Hallo. Det er skrevet om han. Hvorfor er det skrevet om han på den måten? Hvordan ble det til at han ble en mann som fikk så mye favør både hos ikke-kristne, altså ikke, de som ikke var troende gudsfolk da. Hvordan ble det til? Og der er noe med dette med denne karakteren til Daniel da. For at Daniel og vennene hans, de blir jo tatt til fange, altså de mister friheten sin. Friheten til å ta egne valg, friheten til å kunne nesten spise hva de vil, tilbe hvem de vil, til å kunne gå på gudstjeneste, til å kunne, altså alle disse frihetene blir jo tatt ifra, nå er det jo Daniel spesielt da, som jeg på en måte peker på, men hele karakteren hans, han var jo en ung mann, og ble bortført sammen med de andre, og ble satt på en måte i fangenskap, og fordi han var så flott og fin og utseende og alt mulig, og diverse, så han og kameratene, så bestemte de at disse folka skal vi bruke til vår tjeneste. Så han kommer da inn i en dimensjon hvor han ikke har fri vilje, han kan ikke på en måte nesten bestemme når han skal stå opp og når han skal legge seg, ingenting. Han blir underlagt, han er ikke slave, men han blir underlagt det systemet der hvor han er plassert ufrivillig. Og så er det noe med, hva er karakteren hans i det her? Hvordan håndterer han det fysisk, psykisk, åndelig? Å være under et annet herredømme, et annet styre. Han kan jo ikke bare rømme, liksom. Og han tenker ikke bare på seg selv, han tenker på de som han er rundt seg. Men det står noe om at altså Daniel, han starter opp med liksom det at, altså ikke minst det også, jeg må bare si det, altså, de tok til meg fra han identiteten, han fikk ikke lov å beholde sitt eget navn engang. Hvordan skal man reagere i en sånn verden? Hvordan skal man forholde seg til sånne dimensjoner hvor man, på, ikke for, altså man blir strippet for egentlig tanker, meninger og identitet og alt mulig. Og sånn skal man, altså, la oss bare liksom se litt, det står liksom noe med det at det står i vers 7 da, så står det at den øverste hoffmannen ga dem nye navn til og med. Altså det var liksom om å gjøre på en måte for å omforme dem så mye som mulig for at det skulle fungere inn i det systemet som de nå var kidnappet inn i, for å si det på den måten. Så Daniel, han fikk jo navnet Belsasar, og det er jo, det har jo en betydning, men til og med det. Og så står det i vers 8 der, så står det, men, Daniel satte seg for året i sitt hjerte, at han ikke ville gjøre seg uren med kongens fine mat og med vin som han drakk og så videre. Så Daniel, altså, de hadde tanker om at ja, nå skal du på en måte spise den maten vi har, og det var gjerne mat som var offret til guder og avguder og ting og tang. Dette var i et veldig land med, på en måte, hvor det var altså, så mye alternativ. De hadde så mye avguder, de hadde så mye ritualer, de hadde så mye altså lederskapet, altså kongen kalte seg for Gud, skulle tilbes. Det var et land hvor på en måte denne ene Gud som Daniel trodde på, var ikke på en måte noe aktuell for dem da. Eller han var kanskje bare en av alle. Men så i denne atmosfæren så står det at han satte seg fore i sitt hjerte. Og hva betyr det? Jo, altså det betyr at han tok en bestemmelse midt i dette fangenskapet mitt. Han tok en bestemmelse for at, vet du hva, at jeg kan bestemme selv. Selv om det rundt meg er, altså det var ikke det at han skulle være opprørsk. Han er ydmyk, ikke sant? Det er ikke det at han gjør opprør og liksom kjefter og smeller og er helt idiot. Men han får visdom ifra Gud. Og så ender det da med så han satte seg for i sitt hjerte, og jeg tenker liksom, som folk, uansett om vi er Guds folk, om vi er kristne, hva enn, så er det noe med det at, ja, men se å få bestemt deg da.
Altså vi vingler og vi vakler, det sånn ene dagen så liker vi det, en andre dagen liker vi det, og så liker vi hun, og så liker vi han, og så er vi enige med den, og så er vi ikke enige med den, og så, altså, det er så vanskelig på en måte å møte og finne folk som faktisk har meninger og står for dem. 100%. Altså, nå snakker jeg ikke om nå snakker ikke jeg om men jeg snakker om mennesker som som faktisk har gjort sin research, som faktisk har undersøkt grundig det som er rundt da, og har gjort seg opp en mening utifra flere fakta, ikke bare fordi alle andre sier, ikke bare fordi at at liksom, ja nei, nå er vi i denne situasjonen, så nå må vi bare føye oss liksom, men faktisk det å søke opp informasjon og gjøre seg opp en mening, og så sette seg fore i sitt hjerte at her står jeg vingler ikke, jeg vakler ikke, jeg er ikke noe ullent, jeg er ikke noe, sånn at folk på en måte vet hvem de har med å gjøre. Jeg møter jo veldig mye folk når jeg er på reise, og jeg møter også veldig mye folk som ikke er en del av kan du si det som vi på en måte kaller liksom, det typisk kristne da. Jeg møter folk fra forskjellige forskjellige typer trosretninger. Og for eksempel når jeg møter folk som er ateister da. La oss si hvis jeg møter en ateist, og det kaller jeg en trosretning, fordi de faktisk, de har bestemt seg for å tro det de faktisk står for. De har bestemt seg. En ateist er ikke bare en sånn, nei, jeg bryr. Altså det, hvis en ekte ateist har faktisk gjort sin research og kommet til en konklusjon, og så sier de, jeg er en ateist, og så lever de som en ateist. Og så kan man på en måte ha mange meninger om det, og så er det som, det kunne jeg sikkert gått inn på. Men det faktisk å møte et menneske, og jeg kjenner på en dyp respekt for sånne mennesker. Og ofte hvis jeg møter noen som er ateist, da, altså ekte vare, ikke bare i munn, så blir jeg så nysgjerrig, så jeg vet ut, så spennende. Hvordan kom du til den konklusjonen? Fortell. Fortell hvordan du faktisk har valgt å komme til den konklusjonen at det er dette du tror på. Og så går jeg jo ikke da inn i en ordkrig, for at jeg, men når du da kommer inn i den situasjonen at du faktisk hører på dem i stedet for å angripe dem og deres tro, så hører du på dem, og etter en stund så blir det sånn at de spør, ja, men du da. Og så får jeg lov å fortelle om hvordan jeg kom til min tro. Og det med mennesker som faktisk setter seg fore og tar noen bestemmelser, det savner jeg. Jeg savner mennesker som kan tenke selv, som ikke er hjerneløse, ja, som bare følger strømmen da. Og ikke en opprørsk måte å gjøre det på, men faktisk, ja, altså kanskje nå tenker du kanskje, liksom, å, nå mener jeg det, og nå mener jeg det. Ikke tillegg meg meninger som jeg kanskje ikke har. Ikke tillegg meg det, men jeg savner at du selv tenker selv, også i forhold til det. Hva gjør du med Jesus? Hva gjør du med det at det finnes en Bibel, det finnes millioner på mennesker som har møtt Jesus? Hva gjør du med det? Ja, nei, jeg har gått på skolen, og jeg har møtt så mye folk, og det er så mye fæle kristne, og det er så mye krig og babb. Altså, gjør den opp en mening da, i det minste. Altså, gjør researchen din. Har du lest Bibelen? Har du snakket med Gud? Har du snakket med Jesus? Har du spurt? Finns du? Hvis du finnes, svar meg. Har du, ikke sant? Jeg kjenner at, hva? Ha nå en mening som ikke er basert på alle andres meninger da. Vær liksom, våg å ha en mening og stå for noe. Midt i en verden der hvor folk bare følger med på nyhetene på via et eller annet, altså via Twitter eller via VG eller via TV-skjermen. Og så, ja, når han sa det og hun sa det, ja, men hva er sannhet? Hva er sannhet? Finn den, og stå for det. Ja, det var liksom, det var Daniels karakter jeg på en måte kikker på her da. Daniel, så han satte seg fore i sitt hjerte.
at han ikke ville gjøre seg uren med kongens mat. Og det er liksom noe med, ja, men det kunne fått konsekvenser. Han kunne faktisk blitt drept av det der. Ved å ta det valget at, vet du hva, at hvis ikke du føyer regjeringen og kongen, de skal jo underlegge oss myndighetene, skal vi ikke det? Vi leser jo det, skal vi det? Eller hvis vi ser utifra det som står i Bibelen, så står det faktisk det at de gikk ikke på kompromisser når det gjaldt sin tro, sin overbevisning. Og de var jo sånn at de sa at ok, greit, ja, vi lever i et land hvor vi ikke har lov til å utøve vår tro, men du får ikke lov å ta fra oss troa likevel. Vi har gudstjeneste uansett hvor vi er hen. Vi har kirkespira oppe når vi løfter hendene. Vi er en kirke uansett. Og så kan du si, vi går, veldig mange kristne, de sier at ja, vi skal underordne oss myndighetene i alle ting og bla bla bla. Nei, ikke i alle ting. For hvis de hadde gjort det under Romerriket, hvis de hadde gjort det under de forskjellige, altså, rikene som vi leser om i Gamle Testamentet, hvis de hadde bare omformet seg og hatt samme tanke, måte, karakter, fått et nytt navn, fått en ny identitet, fått en ny tankemåte, blitt hjernevasket, og sånn, så hadde de, vi hadde jo ikke hatt noe igjen da. Vi hadde ikke hatt noe igjen å tro på. Det hadde bare blitt utvasket av det som var regjeringen på den tida, liksom. Så Daniel, mener jeg, han satte seg for året. Og så står det da i vers 9, så står det, og Gud lot Daniel finne velvilje og barmhjertighet hos den øverste hoffmannen. Altså fordi han hadde en karakter, jeg tror ikke han kjefta og smelte og var trassen og bare, men jeg tror han koblet seg på Gud, og så fikk han visdom i hvordan han skulle gå fram. Og så var han sikkert også både høflig, men også, altså han hadde rett hjerteinnstilling. Han var ikke pingle, men han var bestemt. Han hadde satt seg fore, og fordi han hadde satt seg fore, så ga Gud han velvilje og favør. Sånn at denne hoffmannen faktisk sa at, ok, selv om han var redd for hva konsekvensene skulle være, ok, jeg skal høre på deg, Daniel. Og det som da skjer, ikke sant, er bare at Daniel får lov til å på en måte, midt i en verden med masse avgudstyrkelse og alt, så du må forstå det at disse gutta, de ble satt inn på trening på en måte, altså det var som om de skulle vært satt inn på en sånn alternativ skole. De skulle trenes opp sammen med trollmenn og alt mulig i alt dette med å så gjøre tegna under, altså alt dette her hekseriet, altså dette trollmannskraftet, alt dette som de trodde på. Det var sånn skole de ble satt inn i. De skulle trenes opp til å være blant disse som var seere og vismenn og rådgivere. Det var dette de skulle trenes opp til. Og det som var at de ble jo innlemmet i denne skolen, men allikevel så holdt de hjertet sitt rent, de holdt karakteren sin. Og det står nå om i vers 17, så sier, og Gud ga disse fire guttene kunnskap og forstand. Altså Gud gav på all slags skrift og visdom, og Daniel forstod seg også på alle slags syner og drømmer. Altså han, det finnes drømmetydere i dag, det finnes på en måte alt det her som på en måte av det alternative, men så finnes det noen som faktisk er koblet på Gud, som faktisk vet hva som er sannhet, da. Og kongen talte med dem, ikke sant? Fordi at etter en stund da, så var de ferdig utlært, ikke sant? Daniel var ferdig utlært. Og så skulle de framstille for kongen da. Og så står det liksom det at i vers 19, kongen talte med dem, og blant alle de unge guttene, altså det var jo masse som var i lære der, så står det var ingen som kunne måle seg med Daniel og kameratene hans, Hanania, Mishael og Azaria. Og så trådte de da inn i kongens tjeneste. Tenk at de var i kongens tjeneste. På en måte litt sånn, det er ikke som Gud bare putter inn sine undercover agents. Han putter inn folket sitt der hvor det er nødvendig inn i blant på regjeringsnivå. Da. Fordi at Gud han har sine som han planter rundt forbi. Og jeg vet ikke hvor du er plantet
der hvor du er, jeg tenker, hvordan måtte, lever du et sånn halvkristen liv? Lever du et halvtroende liv? Altså om du har en annen trosretning enn en meg som sitter her også? Om du kanskje bare har tro på, kanskje du er humanist, kanskje du tror liksom bare på at ja, det, vi får gjøre så godt vi kan, og vi lever bare en gang, og bla, altså, jeg vet ikke hva du tror på, men på en måte, hvor er hjertet ditt? Er du på en måte, har du satt deg for året å ha en god karakter midt oppi alt det her? Er du en bråkebøtte? Er du en som kritiserer folk opp og ned på Facebook, og, eller hva som helst? Altså, liksom, kan du sette deg for hjertet og ha en høyere standard da, midt i alt det som skjer rundt deg? Så han ble da altså, satt inn sammen med kameraten, så du trådte inn i kongens tjeneste. Ja, men skal man jobbe for noen som ikke er enig i vårt livssyn? Skal man det? Ja, kanskje det er nettopp der Gud vil ha deg, sant? Og så står det i vers 20, og i enhver sak som krevde visdom og forstand, og som kongen spurte dem til råd si, fant han at de var 10 ganger bedre enn alle de spåmenn og åndemanere som fantes i hele hans rike. Kan det være at når vi har en karakter hvor sier, vet du, at det, jeg står i denne posisjonen, her står jeg setter beina mine på denne solide grunnvollen, denne klippen, dette står jeg for, dette er jeg i, så er det sånn at som om på en måte Gud sier, ok, deg kan jeg bruke, deg kan jeg sette inn i posisjon, deg kan jeg sette inn i en posisjon som faktisk betyr noe, ikke at du bare sitter ved kjøkkenbordet og taster noen tastetrykk og slenger ting inn i debatter og greier uten at du er synlig, men han sier, vet du hva, hvis du har hjertet ditt rent, så kan jeg bruke deg, jeg kan sette deg inn i posisjoner hvor kanskje du tror, kanskje andre tenker at du er fanget, men der har du en frihet til å utøve ting langt utover det som er normalt, altså 10 ganger mer, 10 ganger mer visdom. Det er sånn, ja takk, jeg tar gjerne det, altså ikke posisjoner da. Men jeg skulle ønske det at jeg kunne komme inn i en posisjon hvor jeg kunne på en måte si at jeg og de med meg beveger seg i Guds type visdom. Ikke den på en måte som du bare finner i en bok eller noe sånt, men Guds type visdom. Men her har du liksom, og så kommer det jo ikke sant at kongen, han, Nebukadneser, han har en drøm, ingen kan tyde den, og Daniel, han kan jo da, han har jo fått denne evnen til å faktisk tyde, og til å hjelpe kongen, og det står liksom her at, altså, i vers 19, så står det, i kapittel 2 da, så står det, da ble hemmeligheten åpenbart for Daniel, i et syn om natten, og Daniel priste himmelens Gud. Og det er sånn, den Gud som åpenbarer hemmeligheter for oss. Nå er det så mange mennesker som på en måte, hva er sannhet? Hva er sannhet? Daniel, han valgte å koble seg på han som åpenbarer hemmeligheter. Ting som vi tenker, hva er svaret her? Hvordan skal, liksom, hva? Og når de lærde undres, og det å faktisk være en sånn på en måte som, fordi man har en god, en rett karakter da, fordi du er tro i det lille, så kan Gud sette deg over større ting, skjønner du tanken jeg har her? At fordi du er tro i det lille, så vil Gud plassere deg over større ting. Men hvis du på en måte sier at, ja, altså hvis du tar deg til rette, og stiller deg inn i posisjoner før Gud har plassert deg der, så blir det bare rot og babbel. Ingen vil høre på deg. Men når Gud har plassert deg der, og Gud har forfremmet deg, fordi du har rett hjerte, fordi du er kjapp til å tilgi, fordi du er kjapp til å kanskje se bak fasaden, du velsigner i stedet for å forbanne, du ser til at Guds livet ditt er ærlig og rett frem, fordi du velger å ha satt deg for året. Fordi du har en rett karakter, en rett type måte å være på så langt som det er mulig. Ikke fordi at du er flink, men fordi du gjør det som er rett da. Det som er rett og riktig. Kanskje noe vi kaller det bare normal folkeskikk.
Normal folkeskikk er at du skjeller ikke ut folk på gata. Normal folkeskikk er at du har respekt for andre mennesker rundt deg. Normal folkeskikk er jo sånn som i denne virustida, at du står jo ikke der og hoster på folk hvis du er forkjøla. Liksom, normal folkeskikk, normalt sunt bondevett. Og så hvis du kobler Gud inn i det, så har du Guds type vett. Og da har du liksom... Ja, jeg blir litt ivrig da. Jeg tar meg en liten slurk med kaffe. Den er brygget på bønner. Det er så godt. Og det er liksom hvordan Gud forfremmer Daniel. Han er mer visdom enn noen. Og det som gjør det er at når Gud faktisk åpenbarer hemmeligheter som er skjult, hvordan Gud bare kobler mennesker da. Så har vi liksom Daniel tydde drømmen, bla bla bla. Altså, Daniels bok er virkelig spennende. Men les første bit. På en måte, ikke bare grav deg ned i, jeg skal se liksom, åpenbaringen, ja, hva var det liksom? Hva betyr det, og hva betyr det? Liksom, sjekk ut hva slags karakter disse folka er av. Jeg tror det er meningen at det står noe om at det skal gi akt på, altså følge med på de som har gått foran, og lære av dem. Og når vi lærer av de som har gått foran, hvordan oppførte de seg i en kultur hvor de ikke fikk lov til å være fri? Vi har kanskje hatt friheten alt for lenge her i Norge, så vi er så bortskjemte at vi gjør akkurat hva vi vil, vi. På en måte, samtidig så dilte vi etter enhver vind, enhver, men kan du si, ikke bare i Daniels bok, men gjennom hele skriften så ser du at disse mennene og kvinnene som gikk med Gud 100%, de inngikk ingen kompromisser. Det var ikke noe halting fra side til side. Det var ikke på en måte som, ja, nei, vi får føye oss litt her og føye oss litt der. Ja, de var i et system hvor de ikke hadde muligheten til å kanskje gjøre akkurat hva de ville, men samtidig i denne dimensjonen sammen med Gud, så hadde de en frihet til å bevare hjertet sitt framfor alt de bevarte. Å holde hjertet rent. Å holde seg rene innenfor Gud. Og de var der, ikke sant, at stadig så ble de urettferdig, kanskje beskyldt for ting. De havna inn, for det folk ville jo selvfølgelig, det var sjalusi, det var misunnelse. Folk ønsket ikke, det var klart, folk var sjalu på Daniel. Daniel fikk jo favør. Daniel var jo liksom gullgutten til kongen. Så det var sikkert mange som ønsket å ta livet av han, og ønsket å ha den posisjonen som han hadde. Men gjennom det så holdt han hjertet sitt rent. Det var ikke noe visking og tisking og baksnakking og sånne indre spill av noe som helst. Gud ga Daniel favør fordi at Daniel gikk til Gud. Han gikk til Gud. Altså sånn som i og med, sier jeg, hvorfor snakker du ikke om Jesus? Jo da, som nytestamentlige kristne så gjør vi det. Og jeg tror på Fader, Sønn og Hellige Ånd. Jeg tror på en Gud som er en. Og jeg tror da at det, når du kaller deg en kristen, så er du i Kristus. Og når du da taler, så taler du i Jesu navn. Så du kan tale med en myndighet og en autoritet, men også en, altså du har en hard panne, altså sinnet ditt, og for ikke å bli herjet med, og bare vingle hit og dit. Men du har et mykt hjerte. Og når du har et mykt hjerte, i stedet for et steinhjerte, da, det er noe med å bevare hjertet så mykt at du faktisk kan elske på tross av, kan stå i stormer på tross av, du kan tilgi selv om det kanskje ikke er grunn til det, du kan på en måte, du bevarer hjertet ditt mykt og formbart, og da kan Gud tale til hjertet ditt og gjennom hjertet ditt. Og så er det på en måte en hjertetro, en hjertekristendom, en hjertekobling med både Gud og mennesker. Og det er den Gud i himmelen som åpenbar hemmeligheter, han synes jeg vi burde være koblet på. Ja, god morgen, Runar Balto, ja. Koselig. Og så, ikke sant, så har vi jo historien, ikke sant, i forhold til ildovnen. Det blir jo et styr, vet du, og det er jo, dette står jo om i kapittel 3. Så står det at ting ble jo kanskje ikke helt, altså det ble jo en del greier. Folk prøvde å sette kjepper i hjula og tenkte, nå skal vi liksom, nå skal vi kvitte oss med
nå skal vi kvitte oss med disse gutta som favorisert, for vi ønsker å ha deres posisjon. Og ergo så blir det jo da et sånt spill bak kulissene. Og ikke sant, så handler det dette med ildovnen. Og igjen så er det fordi de startet opp og fortsatte med å holde hjertet sitt rett innenfor Gud. Så bare snakk om at de skulle tilbe noen andre, ikke sant? Det var sånn der med noen nye lover og noen nye regler, noen nye forskrifter, noen nye ting som kom. At vet du hva, at dere må tilbe Nebukadnesar og så videre, det skal bøye dere, bla bla. Men de nekta å bøye seg for noen andre. Og det er sånn, du skal lyde Gud mer enn mennesker. Og det han sier dere, gjør det. Så da er det jo, ikke sant, i Daniel så står det noe sånn, altså, klar beskjed om at ja, hvis dere ikke tilber dette bildet da, hvis ikke dere tilber det som nå er, som vi skal tilbe, så skal dere da i samme stund kastes i den brennende ildovnen og sånn. Og så står det, men da svaret deres er da til kongen, vi behøver ikke å svare et ord på dette. Altså, vi har ikke tenkt å forsvare oss, vi har ikke tenkt å krangle om det her, vi har ikke tenkt å gå inn i ordstrid, vi har ikke tenkt å liksom, men så står det liksom, vår Gud som vi tjener, og her er bekjennelse av tro, høyt og tydelig inn i den regjeringsformen, inn for kongen, som kunne ha knertet dem når som helst på hvilken som helst annen måte også. Vår Gud som vi tjener, altså de har satt seg for, vi tjener vår Gud, det er han som er sjefen i vårt liv, og så bare kommer bekjennelse, han er mektig til å frelse oss. Altså redde oss. Han er mektig. Hele bekjennelsen, altså det her er jo 8 prekener i en. Altså, hvem er sjefen her? Hvem er det som har kontroll egentlig i dette kaoset vi lever i? Hvem er det som har det? Jo, han er det. Han er mektig til å frelse oss. Av den brennende ildovnen, og fra din hånd, konge, vil han frelse. Frelse betyr jo redning. Det er jo ikke liksom når du blir født på ny, og det er selvfølgelig den biten der. Men frelse pågår. Frelse er redning fra indre og ytre påvirkning. Frelse er at du reddes ut hver dag, trenger vi å leve i denne frelsen, hvor Gud beiler oss ut, redder oss ut av enhver situasjon, hvis vi lar han få lov til å være sjefen i vår liv. Da. Men så sier de altså, han er mektig til å redde oss ut av det her. Men hvis han ikke gjør det, så skal du vite, konge, at vi vil ikke dyrke dine guder eller tilbe det gullbildet som du har stilt opp. Altså, uansett om Gud redder oss ut eller ikke, dette er vi villige. Vi har satt vårt hjerte, vi har innstilt oss, og dette er vi faktisk villige til å dø for. Og jeg tror det at i denne tida vi er i nå, så blir vi prøvd i tro. Er du villig til å dø for troa di? Men kjære vene, vi skal jo ikke være her en martyrium vi snakker om. Vet du hva? Jeg tror faktisk det er noe, sånn som jeg har sagt, det er noen andre som har på en måte, vi er i samtale, så hvordan Jesus sa, skal også dere gå bort? Når det begynte å bli røft, når det begynte å liksom virkelig handle om valg, som handler om det at du blir prøvd i trua di. Disse valgene, du ser for eksempel, når du ser Jesus på vei til korset, så var det liksom, plutselig så fulgte ikke skarene han lenger. Så var det liksom de 70 forsvant og etter hvert så står han der med de 12 og så sier han, ok, skal også dere gå bort? Og de sier, ja, men nei, det gjør vi jo ikke, sant? Og så går det videre og så ender han opp i liksom Getsemane, da er det jo bare noen få igjen. Når han blir tatt til fange, så rømmer de jo alle sammen. Når han er ved korset, så er det ingen igjen. Og jeg tenker det at når du kommer til der hvor det virkelig handler om liv og død, der det virkelig handler om at du, hvor er hjertet vårt? Hva slags forarbeid har vi gjort? Hva slags grunnvoll har vi lagt? Hvor er trua vår når vi blir prøvd? Når de på en måte skal stenge ned vår identitet? Fullstendig, de skal gi oss så på sin nye navn, de skal innlemme oss i det nye systemet, det nye samfunnet, du må innrette deg, du skal bøye deg, bøy deg, bøy deg, bøy deg. Men midt i alt det her, så jeg er datter av den høyeste Gud. Du som er dame selvfølgelig, da,
er jo da datter av den høyeste Gud. Skal du bøye deg for noen andre enn han? Ja, du som er mann, du som er sønn. Du er sønn av den høyeste Gud. Skal du fornekte faren din? Skal du fornekte din tro? Skal du gå på kompromisser? Men igjen så handler det om dette her med at i denne tida så trenger vi visdom. Vi trenger visdom fra Gud til å stå med et rent hjerte og vite hva skal vi si ja til, og hva skal vi si nei til. De sa ja til å være med i skolen og alt dette greiene her sånn, men de sa nei til å bøye seg for andre stemmer, andre herrer, andre altså guder om du vil da. De sa nei til å bøye seg for et fryktregime. Denne frykten at ja, men vet du, hvis du bare, det gjør vel ingenting om du bare bøyer deg litt i grann her, det gjør jo ikke noe, da slipper du den ildovnen da. Det er jo ikke så farlig det her, du må jo skjønne det at Gud skal jo bruke deg, så er klart det at da kan du jo bare gå en omvei, det gjør ikke noe om du går litt på kompromisser her, for du har jo tross alt et kall på liv, og hvis du dør nå, hvis du på en måte, så er det klart, da, så vi må jo skjønne det at, Peter, han sa det til Jesus, når Jesus begynte å snakke om at han faktisk, det var på tide å gå til korset, så sier Peter at nei, Jesus, du, hallo, dette må jo ikke skje. Og da går Peter faktisk et annens ærend. Peter, han var velment, han ville jo gjerne ha Jesus der, han ville jo ikke at Jesus skulle lide og dø. Mens Jesus, han sa faktisk, vik bak meg, Satan. Og det var jo ikke det han kalte Peter for, Satan. Men den ånda som var bak, var at den ville jo hindre Jesus i å gjøre det som han var kalt til å gjøre. Må vi ikke stå i veien for hverandre? Det betyr ikke at alle er kalt til kanskje å legge ned livet sitt på den måten, men kanskje du må legge ned dine tanker og meninger og holdninger for å leve rent i et land som nå har så mange andre guder. Og jeg skal prøve å være forsiktig, altså jeg er jo, jeg ønsker ikke å nevne noen navn, men det er en del navn i media i dag, med mennesker som har gitt oss en fryktpandemi. Ikke en viruspandemi, men et fryktregime. Skal vi bøye oss for det? Eller skal vi holde hjertet rent? For Jesus, han sier frykt ikke. Jesus, han sier at min fred gir jeg dere. Altså, den Gud som vi tjener, det er han vi skal høre på, det er han vi skal føye midt opp i alt sammen. Midt i stormer så skal vi tale fred. Altså vi skal tale dette, altså at vi har fred. Og når verden ser på oss, disse andre menneskene som nå er vettaskremte, så må de se at vet du hva, vi stoler på vår Gud, uansett om vi skulle bli kastet inn i ildovnen hvor ting er vanskelig. Jeg tror at det finnes et kall, et rop som går ut nå, at hvis Gud er Gud, så følg ham. Senere så ser du liksom det skjer ting her, og det som er fordi han har et rett hjerte, fordi han har en rett ånd, ikke sant? Jeg anbefaler deg virkelig å lese mer av første del av Daniels bok, og ikke bare henge det opp i alle profetiene. Men litt dette her hvor det står, ikke sant? Så står det i kapittel 4 for eksempel, så står det at kongen sier om han, så står det han forteller da på en måte litt sånn, så står det til sist kom Daniel inn til meg, altså i vers 8, han som kalles Belsasar etter navnet på min Gud, sier han. Så kongen kaller Daniel plutselig ved sitt eget navn, det fødselsnavnet han har fått, og så sier han, i ham er den hellige Guds ånd. Og så står det, jeg fortalte ham drømmen, og Belsasar, du mester blant spåmennene. Jeg vet at den hellige Guds ånd er i deg, og at ingen hemmeligheter er for vanskelig for deg. Og så tenk for en bekjennelse denne kongen hadde. En bekjennelse av, vet du hva, at
jeg anerkjenner at ja, jeg har puttet et annet navn på deg. Jeg har prøvd å forme deg og danne deg og gjøre deg til noe annet enn det du er. Men jeg anerkjenner at Guds ånd er i deg, og at Gud faktisk taler til deg. Og dette med, det er jo denne anerkjennelsen vi ønsker å ha, er det ikke det da? Og da, det står igjen, så står det, ingen av mitt rikes vismenn kan si meg hva den betyr, men du kan det. Hvorfor? Fordi den hellige Guds ånd er i deg. Og tenk om de kan si det når det gjelder oss. Nå skal jeg lukke igjen bibelen min. At vi er forberedt. Vi er mennesker som faktisk har satt vårt hjerte. Vi har justert, vi har kalibrert vårt hjerte. Vi har innstilt og justert vårt hjerte på at, vet du hva, vi ønsker å høre fra den levende Gud. Og når han taler, så følger vi han. Og vi angriper ikke mennesker. Det står det at vi har ikke kamp imot kjøtt og blod, altså mot mennesker. Men vi har kamp imot den åndskraften som ligger bak, som forsøker oss. Så det er sånn, ikke angrip mennesker. Angrip den åndskraften som ligger bak, og angrip den med en rett ånd, en rett... Be for de som forfølger deg. Tal vel om dine fiender. Velsign dine fiender, og så videre. Sånn. Det finnes en karakter som jeg savner iblant Guds folk, hvor vi peker på at vi må lyde Gud først. Og midt i et samfunn som forsøker å stjæle vår identitet, som forsøker å tvinge oss i kne i frykt for konsekvenser. Så er det litt noe, det hjertet er fullt da. Det taler munnen. Er hjertet ditt fullt av frykt, så er det det som kommer ut. Er hjertet ditt fullt av bitterhet, så er det det som kommer ut. Og jeg tenker, jeg har lyst til å ha sånn karakter som Daniel og hans venner. Senere så havner han i løvehulen og overlever det, ikke sant? Hvorfor det? Jo, fordi Gud var med ham. Men han hadde denne innstillingen at om så Gud ikke redder meg, så likevel så vil jeg gå med min Gud. Jeg vil tjene min Gud, og det er han jeg løfter opp. Og vår Gud som kristne er jo det vi følger Kristus. Det var en grunn til at de kalte de første kristne for kristne. Det var fordi de lignet på Kristus. De oppførte seg som han. Og du kan ikke kalle deg kristen og oppføre deg som alt mulig annet, for da finner jo ikke folk sannheten. Ligne på Jesus. Forsøke, altså han la ikke noe imellom. Han var, og er selvfølgelig, men når han gikk på jorda, så var han veldig tydelig og kritisk i forhold til skriftlærde og fariser og folk som holdt folk nede og undertrykte folk og på en måte stengte mennesker ut. Han var som på en måte de skriftlærde og fariserne, det var at altså, alle syke, alle som hadde en eller annen sykdom, et eller annet virus, de skulle stenges ute, de skulle isoleres, de skulle blokkeres, alt mulig. Mens Jesus, han visste hvem han var. Så han kunne berøre hvem som helst, han regn eller uregn. Han følger jeg. Og han sier, følg meg. Og jeg bare avslutter med det. Jeg tenker, mye klokka nå, ja. Jeg snakket veldig lenge. Hvis du som sitter der, hører på meg, og på en måte ikke har det gudsforholdet, ikke har på en måte tatt imot Jesus, eller kanskje du bare kaller deg en kristen, men du har ikke latt Jesus være Herre, så anbefaler jeg deg virkelig at du ber han, inviterer han inn i hjertet ditt som Herre, som den som overtar, den som du kan stole på, som din frelser, som din åndelige GPS i denne tida her, som gjør at uansett hva som kommer imot deg, så vil han redde deg ut av det. Han vil gi deg visdom, han vil gi deg å vite hemmeligheter, han vil gi deg det som trengs. Jeg tror det at det er så viktig at du nå begynner å ta noen standpunkt. Ikke utifra husa og hansa, og jeg liker ikke den, og liker ikke den, og liksom, ja, den der gærningen på TV, eller hva som helst. Men ta ditt eget valg.
å stå for det. Og så skal du se at når du tar de gode valgene, ikke ta sånn at jeg skal slutte med ditt og slutte med datt og sånn, men heller begynn å ta gode valg. Og når du begynner å ta gode valg, så vil Gud si, her er en mann, og her er en dame som jeg faktisk kan velsigne. Og så skal du se at du får favør som du ikke var klar over en gang. Nå har jeg snakket alt for lenge. Tusen takk for at du har fulgt med videre. Det har liksom vært plutselig, så jeg tenkte, jeg har ikke noe å snakke om. Og så plutselig så bare kjente jeg at, oi, her måtte jeg bare dele det jeg hadde. Jeg håper du har blitt inspirert. Jeg håper du har blitt mer bestemt på at, vet du hva, jeg skal tenke selv. Jeg skal ta mine avgjørelser, og jeg skal stå i det jeg bestemmer meg for. Må Gud rikelig velsigne deg. Vi ses neste onsdag, håper jeg. Skal kanskje ikke preke så lenge, eller tale, eller hva vi kaller dette her for noe. Jeg tenker jo høyt sammen med deg. Må du bare be om Guds beskyttelse over deg og dine og din familie, og be om at du får visdom til å ta gode valg i den tiden som ligger foran. Og så må Gud bare holde deg frisk, og holde deg ren. Og så ber jeg om at sannheten skal komme frem. Og at du skal få lov å leve og vandre i sannheten. Og når du kjenner sannheten, så skal du virkelig oppleve at du har en frihet som er helt over det naturlige. Så Gud velsigne deg rikelig. Og nå skal jeg gå inn og sjekke alle kommentarer og alt som er. Og så ses vi neste onsdag, hvis ikke før. Ok, ha det!